Hva skjedde da? Det hadde skjedd noe da jeg var ganske ung. Jeg var lege, og jeg fungerte som lege og kandidat, som det heter en gang, på Sandnessjøen sykehus i 1960. Da hadde jeg bare hatt 2,5 års legestudie. Men da fikk vi lov å være i sommerferien. Da skrev jeg legejournaler, og jeg analyserte urinprøver, og jeg gjorde helt vanlig legearbeid. Så var det en assistentlege som var 10 år eldre. Han var gift, hadde flere barn, og bodde rett ved siden av meg, like ved sykehuset. Mm. Og jeg trodde jo mannen var helt normal. Jeg trodde det. Det høres jo normalt ut. Alt var normalt. Inntil en, og det er jo utrolig å tenke på tidspunktet. Klokken 7 en morgen, når jeg har hatt nattevakt, så sitter jeg inne på laboratoriet og ser på urinprøver. Og det står urinprøver og sånne plexiglass som du ser på. Jeg satt og så på det, for jeg skulle se om det var celler i den urinen. Så kommer han inn, gjennom døren, stiller seg ved siden av meg, og så begynner han å kile meg rundt øret og langs med halsen. Så tenkte jeg, hva gjør jeg nå? Er ikke det beste jeg nå kan gjøre å vise han den forakt? Som er å late som jeg ikke merker det. Så jeg rørte meg ikke, jeg bare satt stiv og fortsatte med urinprøvene. Du skulle slengt et pistol på ham. Og da han skjønte at dette ikke gjorde noe inntrykk på meg, så trakk han seg ut av døra. Men det er min første opplevelse av seksuell trakassering, for det var det det var, ganske enkelt. Slip away.